bubble box. Oh, longer than that, longer than that. What is that? What the fuck is that? Hoppe på høyre siden. Jeg fikk kills. Eller de var til høyre, de var til venstre hvis du piker der. Ok, jeg er fjerde. Jeg dør så fort, så det går så bra. Ja, jeg dør hva som fort. Ja, treffer han meg da, det gir jo ikke mening. Jeg skjønner ikke. Kanskje. Tok han der oppe? Jeg hadde ikke lyst til å beskytte han. Jeg tok han. De døde. Det var team one. Det er kryssvei. Vinde! Ta han Chris, han går på meg. Åh, Chris! Åh, ja. Nei, jeg sniper noen ut av min hjelp. Jeg får en kar. Jeg er på parachuten, og så sniper jeg noen. Nei, så måtte jeg reload! Det er jo som det er noen som bare... Skal jeg begynne å skyte han, jeg? Ja, bare fordi jeg kan. Hvor de gutta her går, da. Jeg er litt av en av dem, så... Åh, crap! Jeg hører så mange dører som åpner seg. Så mye ditt, så mye datt. Det gir jo ikke mine. Hape med den digeren her nå, så fortjener jeg å bli vist på meg. Han er der inne. Bra, jeg lyttet dem litt inni der, men... Er det ikke det? Hvordan? Hva faen sprang meg? What the fuck? Skille han er ganske litt... Nå! Jeg kan ikke si nå nok ganger. Hvor er du? Nei, her borte. Klapper skille han. Jeg tror jeg går bare... Jeg tror jeg går bare veien. Du kommer her. Kjemper du det? Så kan han bare... Han prøver. Cracker shield hans, han er så litt på baksiden, det er så bullshit. Jeg følger den. Rock bike!
spotted. Oh, det er en kompis også. Enemy spotted. Oh my god, okay, it's Han happening. Everybody stay calm. Everybody stay calm, everyone. What's the procedure? Stay calm. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand. Nå går det gamle hjørn. Så sjekk Hvis jeg ikke finner $400 Hvis jeg ikke finner $400 her oppe. Takk. Å fy faen. Det siste stedet jeg har sett. Største field of view. Grenade! Fordi han aimbotta bare plutselig over andre siden og så på meg plutselig. Grenade! Nei, jeg treffer. Jeg downer en. Bare løp opp den som kan. Ah, shit. Here we go again. To lever der oppe. Grenade! Og så tar han meg. Oh my god! Det går jo Kan vi dra det? Ja, nå ble jeg en veien jeg stod. Jeg fikk et team år. Ha, det fint. Oh my god. Kom en til, jeg tok han. En quick shot. Er det crackers i lands? Han løper, han løper. Han løper. Nei, jeg klarte ikke å treffe noe. Jeg legger unna ved zonen, han. Knocka han, han bakte. Det var han i hvert fall. Kill confirm. Han lå over tre! Ta han! Jeg tar super bra. Super tre! I downed him! Jeg sniper han. Hvor er resten? Det er en til. Han er der. Bro, du bare koser deg vilt, da. Bro, nå er den siste karen. Hva var den siste treveren? Slå nå, Mølle. Hvorfor er det 2 helikopter? Ja, det kommer 2 helikopter. What the fuck? Vi flekser så hardt at vi har 2 helikopter. Som peker og sånn. Bro, mannen min kommer 2 ganger. Se her da, vi flekser så hardt at vi får navnet om 2 ganger. Flex. Hvor koselig da. I'm gonna be honest with you. I'm kind of retarded. Bro, yeah. Oh, I am lit. I'm going to die. Han cracker shieldet mitt. Jeg ligger tynt av han. Og der er den inne her, Mathias. Det er ikke jeg merker. Han gikk opp. Men han er lov, han er lov, han er lov. Nei, jeg er jo... Jeg er nede. Nei! Men jeg er nede, brorsan. Hva faen skal jeg gjøre? Jeg har sikkert LMG'en jeg hadde, men...